tusenvis av mennesker på jobb der ute som har rett til å vite hva som skjer. Du er nødt til å si noe. Hvor stort ras snakker vi om? Større enn noe annet som er registrert i moderne tid. I et område fullt av plattformer? Og folk, ja. Hvor lang tid har vi på oss? Flytte inn til meg, Odin. Er det sant? Ny start? Ja, faen, det er ny start. Hva er worst case scenario? Hele Norges kystlinje vil bli enormt hardt rammet. Alt av dyreliv, natur, titalls år å gjenopprette Skanekars. 100. Det sitter en liten gutt der ute som kommer til å miste faren sin. Det skjedde noe med pappa. Pass på, Odin. Sofia dro ut hit. Vi står overfor en enorm oppgave. Ingen av oss har opplevd noe lignende før. Ingen av oss har øvd på dette.